Det vi skal gjøre den timen her å gå gjennom veldig sånn overordnet, om ikke overfladisk, så I hvert fall skal gå gjennom I prinsipp en del utvalgte oppgaver I øvingene. Og da snakker jeg faktisk om alle 7 øvingene resten av tiden. Og vi skal kun bruke den formelsamlingen og I all hovedsak de siden som vi har skrevet formlene våre på I tabellform. Da skal jeg vise dere hvor viktig formelsamlingen og hvor mye som ligger I den tabellen på de siden, 28 og 62 og så videre, som vi har I formelsamlingen vår, som vi har lov å ha med på eksamen. Og vi skal gjøre det også litt omvendt. Vi skal bare se på løsningsforslaget. For at alle detaljene om hvordan vi skal presentere ting og problemstillinger, det bare mye tid å sette seg inn I, og det ekstremt viktig. Men nå skal vi se på det rent tekniske, og hvordan vi skal angripe det her I prinsipp. Så da starter jeg med øving nummer 1. Det lenge siden det. Og da skal vi se her litt om typetall. Altså det, dere trenger ikke å slå opp her. Det eneste dere trenger å ha formelsamlingen foran dere. Det det dere trenger. Ha formelsamlingen foran dere. Og ha en pen, for det kan hende vi skal legge til litt formler etter hvert. Og kanskje fylle ut den tabellen vår enda mer enn det vi har gjort. Og da ser vi på... oppgave 2 for eksempel. Der skulle vi regne ut kovariansen, nei, standardavviket, SX. Og hva er standardavviket? Jo, det kvadratrota av varians. Og så setter vi inn en formel. Og hvor står den formelen der da, I formelsamlingen? Den må vi finne ut sammen. Formelsamling, hvor står den han? 28 hadde igjen, nei det var ikke der, og hva var den andre? Det var 62. Og dere blir med sammen med meg. Dette skal dere bli med sammen med meg på, alt som har med formelsamlingen å gjøre. 62. Hvor har vi formelen han da? Der. Har vi formelen, fordi at dette dreier seg om hvilken verden, 1, 2A eller 2B. Ja, det var enkelt da, siden det øving igjen, så ligger det kanskje I kortet. Men da, her ser vi formel, og her hva Nils her, antall forsøk. Det tall? 4, ja. Slik at her hadde vi en tabell, og da, når det gjelder verden 1, altså observasjoner, 1 som sto her I forrige time, så det å sette inn I formelen. Det ikke så mye hokus pokus der, det ikke så veldig mange formler. Og så setter vi inn, men hva det vi må ha for å regne ut variansen? Hva det vi må ha for å regne ut variansen? Gjennomsnittet, ja, må vi ha. Den må vi ha først. Og da ser du her, for å regne ut SX trenger vi gjennomsnittet, må vi først regne ut. Og skrev ikke vi I tabellen vår, denne må vi regne ut først. Skrev vi det I tabellen vår? Ja. Og det gjorde vi I øvingen. Vi må ha at gjennomsnittet 42. For det at 42 inngår overalt her. Og akkurat det samme for Y. SY. Pottelikt. Men først må vi regne ut snittet, og så sender vi snittet inn I variansen. Og så tar jeg kvadratrot for å finne standardavvik. Den der formelen at standardavvik, eller kvadratrot av variansen, har vi skrevet inn den I en tabell, eller? Skviste vi den inn et sted? Hvor hadde vi skvist inn det her? At std avvik var lik kvadratrot av hva for noe? Varians. Det her jo bare en huskeregel egentlig, det sånn halvmatematisk. Hvor skrev vi den her I formelsamlingen? Side 8, ok.
Da går jeg på side 8 I formelsamlingen. Der ja, skrev jeg det på side 8. Man skal vi spandere på oss og skvise det her inn I en av sånne formlene, eller på side 28 eller 62? Skal vi se, 28 da, den aktuell? Nei. 62 da? Ja. Skvis inn denne formelen på side 62 et eller annet sted, der dere føler for det. Der dere har plass. Skriv inn den formelen på side 62. Side 62. Og når jeg nå snakker om sidetall, så det kun formelsamling, altså. Formelsamling. Skriv inn på 62, standardavvik I kvadratrot av varians. Standardavvik eller kvadratrot av varians. Ok, og da har vi regnet ut SX og SY, og så går vi videre. Og så skal vi regne ut SXY, det kovariansen mellom X og Y. Det skulle vi gjøre der. Og hvordan gjør vi det da? Hvor står formelen her? 62, ok, skal vi se om det stemmer. Der står formelen, ja. Her. Oi. Der formelen. Så den må vi bruke. Og hva må vi regne ut først for å kunne regne ut denne? Så må vi først ha gjennomsnitt av x og gjennomsnitt av y. Kjempebra. Og det skal vi se om vi gjorde det her da. Jo, for det at vi hadde jo x bare fra 42, det var jo fra I sted. Og 116, det var en annen y-en gjennomsnittet. Så hvis vi bruker de røde blå over hele fjøla. Og så setter vi inn tall. Og så, hva var problemet med den der da? 968, hva betyr det? Hva sier det oss? Ja, nå må vi sikkert normalisere for å kunne si noe fornuftig om det. Og da bruker vi denne formelen. Hvordan sier står denne på? 62. Og da får vi at dette minus 1. Og det jo kjempebra. For da det sterk negativ lineær korrelasjon. Greit. Her skulle vi regne ut gjennomsnitt og varians. Det var en oppgave. Og bare setter vi inn formelen. For nå vi på oppgave... Eller, en om observasjoner, og som sagt, da det ikke så mye formler, annet enn å bare sette inn I formelen og regne på, sånn som dette. Det ikke så mye annet, I hvert fall ikke I vårt kurs, så det I all hovedsak det dreier seg om. Og skviser ikke vi inn den der x-gjennomsnittsformelen inn I en tabell? Hvor var det vi skviste den inn hen? Si det. Og det var også på side 62, stemmer ikke det? Hvis vi går på side 62, så står den her, øverst på side 62. Men vi putter den også inn I 28, gjorde vi ikke det? Så hvis vi går på side 28, så ble vi ikke enige om å putte den hit inn? Ja, bare for at da har vi den flere steder, for den så ofte brukt. Bra. Og standardavvik, hva må vi ha for å regne ut standardavviket? Eller variansen I tilfellet her da? Gjennomsnittet. Og gjennomsnittet det har vi herifra, 130,6. Og så det 130,6 det igjen går igjen over hele fjøla. Den er der, og der, og der. Og standardavviket kvadratrot av varians.
Der skal vi gjøre aksjeanalyse. Det ikke sikkert at det X-bar og Y-bar hele tiden. Kanskje vi kaller det A-bar og B-bar. Det har vært noe med notasjon å gjøre. Og det her var jo oppgave med aksjeanalyse. Og vi hadde to aksjer. Og kursen på den aksjen i de fem første månedene i året, tror jeg det var. 1, 2, 3, 4, 5. Og aksje A varierer sånn. Og aksje B varierer sånn med tida. For vi finner ut hva er på aksjen her. Hvilken enhet er på den ene aksjen der? På X-aksen. Husker dere det? Er det tid? Måned 1, måned 2, måned 3, måned 4 og måned 5. Så her er det tid. Og hva y-en her da? Hva er det for noe? Hva står på y-aksen? Aksjekursen, ja. Så det kroner. Så det vi har plottet her er faktisk tid og nok. Ja, eller tid, da mener jeg MND da. Måned. Måned 1, måned 2, måned 3, måned 4 og måned 5. Og da ser vi hvordan aksjekursen går opp og ned med tida. Litt opp og litt ned. Og varierer med tida. Men den blå aksjekursen den har et snitt som er knappe 150. 149,8. Bruker formel. Og Arne-aksjen har litt under 110. 107,6. Hvilken av disse aksjekursene har størst usikkerhet? Blå eller rød? Blå, ja. Det ser vi med stirremetoden fordi at avvike fra hva for noe? Ja, nemlig. Avvike fra gjennomsnittet. Det er så mye der, så mye der. Altså ganske mye, mye, mye. Men her er mye mindre, ser du. Og så ligger mye nærmere snittet på en rød. Så bare ved hjelp av stirremetoden, så ser vi at den ene har mer varians enn den andre. Og så skal vi regne ut varians på den ene og varians på den andre, og da bruker vi formel. Og så skal vi ha kovarians, og vi må igjen bruke formel. Og for å regne ut kovariansen, så må vi ha... Hva må vi ha for å regne ut kovariansen? Til A og B. Gjennomsnittet, ja. Og det regner vi jo ut rett ovenfor. Det har vi regnet ut ovenfor. Og da ser vi her da, at når vi skal sette inn her tall og regne ut kovariansen, så ser vi at det første her er formelen. Den finner vi fra en eller annen tabell. Og så må vi sette inn for Arne snittet, og det er 107,6, og det er vi nødt til å ha hver gang vi gjør et sånt ledd. For vi skal ha avviket fra snittet. Så her blir det litt mye regning, og så skal vi standardisere den her. Og da sier det oss noe. 0,62. Så litt sånn upresist sagt, det er en 62% linjær sammenheng mellom Arne-aksjen og Bjørnar-aksjen. Så det var ikke ekstremt god sammenheng, men en viss sammenheng var det. Hvis RAB hadde vært 1 da, hva da? Hva kan du si om sammenhengen mellom aksje A og aksje B da? Linjær sammenheng, ekstremt sterkt knyttet sammen, og da med linjært sammenheng. En veldig sterk linjær, altså faktisk perfekt linjær, faktisk, sammenheng.
Hvis vi ser på den her grafen først. Hvis vi ser på denne grafen. Så ser vi mellom x og y. La oss si at x og y er som det der, og nå er to stokastiske størrelser. Hva kan du si om denne grafen her? Er det noe spesielt system mellom x og y? Nei. Det er bare helt hulter til bulter, ikke noe spesielt system. Så hva er korrelasjonskoeffisienten? Null. Det er ingen spesiell korrelasjon, ingen spesiell sammenheng. Men her da, er det en spesiell sammenheng her? Ja, det er det faktisk. Men hvorfor er korrelasjonskoeffisienten null da? Ja, kanonbra! Og det var så bra at jeg skal si det høyt, for jeg tror ikke noen hørte det. I hvert fall ikke dem som ser det på HIMOLDX. Det der er ingen lineær sammenheng. Det er en sammenheng. Det ser vi jo, det er en, ja, hva skal jeg si, sad face sammenheng. Men korrelasjonskoeffisienten, sånn som vi har definert det, det er et mål på hvor stor grad av rett linje sammenheng det er mellom x og y. Og selv om det er en sammenheng mellom x og y her, så er det ingen rett linje sammenheng mellom x og y i dette tilfellet. Derfor så er rett linje korrelasjonskoeffisienten som vi har definert, den er null. På tross av det faktum at det er en sammenheng her, men det er ingen rett linje sammenheng. Så hvis vi vil, så kan vi gå inn i formelsamlingen, og så går vi på side 62, og så skriver vi her rett linje sammenheng, eller et mål på, eller her kan vi skrive det faktisk, den her er bedre, denne. Rett linje sammenheng. Altså lineær sammenheng om du vil da. Men det er et mål på rett linje sammenheng. Rxy er lik mål på rett linje sammenheng. Side 62. Hvis vi ser på denne figuren her først, virker det rimelig at den der er 0,95? Hvorfor eller hvorfor ikke? Tilnærmet linjær, ja. Nesten rett linje, og da er det nesten en. Her da. Her er det bare kaos. Ingen spesielle sammenheng, i hvert fall ikke rett linje sammenheng. Og prikkene er overalt. Bare rot, bare kaos. Korrelasjonskoeffisienten er cirka null. 0,0 etter at det lurer i. Nesten ingen sammenheng. Her da. Er det noen rett linje sammenheng der? Delvis, ja. Og negativt, den gjør det går nedover, så den minus. Ferdig med øvingen. Øving 2. Hei, hvor det går. Ok. Her er noen sannsynligheter og regnskap. Husk på en ting. Når vi skal tolke sannsynligheter, så skriver det på denne måten. Hva er prinsippet og ideen når vi skal tolke sannsynligheter og angripe sånn tolk, bam, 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 bam? Hvordan skal vi angripe det? For eksempel det her, hvis vi skal tolke nå,
Hva starter vi med da? Ja, altså vi starter med det som står her, og selv om ting står på engelsk, ja, så forstår vi det, for P står for... Hvis vi skal tolke en sånn størrelse, hva gjør vi da? E står for? Expectation, forventning, og hva det står for? Variance, eller spredning om vi vil. Varians. Så sannsynligheten for, og så ser vi her hvordan vi gjør det. Sannsynligheten for ikke A, det er kanskje den veldig enkle sorten da. Men så er lik, og så tolker vi det utifra hva A er definert som i oppgaven. Da bare går vi tilbake til oppgaveteksten og finner hva A, begivenheten A er definert som. Og så bare putter vi det inn, rett og slett. Og hvis det står en strek over, hvilke ord skal vi ha med da? Ikke. Det er rett. Så enkelt kan det faktisk være da, det er metoden. Sannsynligheten for at en vilkårlig trukket statalledenskap, og da her kommer A inn i bildet da. Sannsynligheten for at vilkårlig trukket statalledenskap skal, som inneholder null feil, som inneholder null feil, altså kun feilfrie. Altså ikke A. Altså det A her betyr at det inneholder noen feil, og når det ikke, så er det sikkert null feil. Da må man bare se hva A er definert som i oppgaveteksten. Med andre ord, sånne tolk-at-oppgaver, litt ulike sagt, det står foran dere i oppgaveteksten. Der står det. Greit. Og du ser at hele øving 2 her var sånn tolkatt-greier, og kanskje, vi også brukte litt, hvilken setning har jeg brukt her? Komplement og tolk. Så det, her var en grei oppgave da. Ja. Så en ting. Hvis vi går nå på oppgave øving 2 her da, og ser litt på den. Her var en oppgave vi hadde på øving 2. Er begivenhetene Arne og Klaus uavhengig? Åh, søren var greit der, ja. Den setningen der. Og setningen. Den sier at dersom to begivenheter, Arne og Bjørnar, er uavhengige, så gjelder den setningen her. Og da ser vi det. Vi skal bare ta svaret nå, så skal vi se på straks. Så regner vi ut høyre siden, A ganger C, for det var oppgitt oppgaven, og det blir 0,0345. Og så var det oppgitt der, og de er like, så da er venstre siden like høyre siden, og de er uavhengige. Men hvilken setning er det i bruket her? Av de siden vi hadde, hva det var, 2862. Hvor finner han den setningen der? La oss se, alle slå på kompendiet. Kompendiet, side 28. Hvilken setning er det jeg tenker på side 28? Se på side 28. Den setningen som vi har highlightet der nå, hva forutsetter den? Uavhengighet, ja. Så hvis den ligningen der er oppfylt, hva gjelder da mellom Arne og Bjørnar? Da er de uavhengige. Hvis den setningen der er oppfylt, så er de uavhengige. Med andre ord. Jeg har lyst til at vi sammen nå skal finne på en kommentar, så vi føyer inn der nå. Og jeg har vel sagt, denne setningen bruker vi for å teste uavhengighet. Eller med ett ord, uavhengighetstest.
Vi trenger bare ett ord å skrive her. Og da skriver vi det der på side 28. Uavhengighetstest. Side 28. Uavhengighetstest. Det skriver vi inn der på side 28 i formelsamlinga. For denne kan vi bruke for å teste uavhengighet. Uavhengighet mellom begivenheter Arne og Bjørnar. Eller i dette tilfellet Arne og Klaus. Ok. Og så det veldig mye å bruke addisjonssetninger og total sannsynlighet. Men så en liten ting her. La oss se på det her. Her en av oppgavene. Dette var en av oppgavene. Vi skulle finne A, hvis vi ser her. Vi skulle finne P av A eller C not. Men vi har funnet i en tidligere oppgave A eller C i seg selv. Komplementsetninga, ja. Så vi ser, det hele det dyret her i komplementsetninga som skal nottes. Så det her samme som en minus den samme uten nott. Ja, det rett. Det rett. Det rett slik at du kan dele opp den her. Det en sånn liten digresjon bare da. At det her det samme som P av veldig bra. I tvillingssetninga, ja. Bare, la oss finne den. Skal vi se. Kanonbra. For det her, hvor skrev vi en tvillingssetninga i formelsamlinga? Hvor skviser vi inn den her? Ja. Nederst på side 26. Og vi skviser vel inn i... Ja, men det her det faktisk ikke det helt det samme da. Men det helt riktig at hvis vi tar not på hver enkelt av dem, da må vi gjøre hva med den der? Snu den, ja. Så det her det samme som A, not og C not. Men det bare en liten digresjon altså. Men hva hovedpoenget her? For hvor står komplementsetningen henne på side i formelsamlinga? Står det på side 28, eller? Ja. Men hvis vi vil, så kan vi gjerne skvise inn også den der formelen, for det er hele greia som skal nottes. Hvis vi først skal notte noe, så må hele dyret nottes. Så denne formelen der kan dere, hvis dere vil, skvise inn hvis dere får plass. Der oppe. Får dere plass? Ja. Og her. Her skal vi finne P av C og B not. Det var den vi skal finne. Det var det oppgaven spør etter. Og vi kjenner P av C. Det var oppgitt. Og så regner vi ut P av C og B i en tidligere oppgave. Legg merke til en ting. Vi må finne ut hva det oppgaven spør etter. Deretter må vi finne ut hva det vi vet. Noe av det kanskje er oppgitt. Sånn som P av C er 10%. Og
Noe har vi kanskje regnet ut I en tidligere oppgave, som for eksempel P av C og B. Som vi I en tidligere oppgave fant også var 10%. Så da må vi spørre I neste omgang, hvilken formel skal vi bruke I formelsamlingen? Slå opp på side 28, og fortell meg hvilken setning dere har lyst til å bruke. Side 28 I formelsamlingen. Hvilken formel har dere lyst til å bruke? For å kunne løse oppgaven der, de spør etter dette. Og vi vet både det ene og det andre, hvilken setning vil dere bruke? Total sannsynlighet, ja. Men her det noe C og B? Det bare et navn. Det bare et navn. Navnet stemmer ingen. Men der, det der jo total sannsynlighet på side 28. Og hva vi må gjøre for å finne denne? Vi må flytte over, må vi ikke det? For å få den alene. Og da det, hvis vi ser da, kan vi må flytte over her. Den der, det jo det samme som denne. Right? Det den de spør etter. Right? Og hvis vi skal få den der alene, hva gjør vi da? Først så må vi skrive opp P av C, ja. Her det ikke A og B, her det Klaus og Bjørnar. Og så flytter vi den over, hva blir fortegnet da? Minus P av hva for noe? C og B, ja. Ja. For den her har vi funnet ut var 0,10 oppgitt, og den der fant vi ut 0,10 den der, og da blir det her. Total sannsynlighet. Ja. Hurra. Det ikke mye regning da. Og så det Venn-diagram. Dem kan vi se litt frem på. Venn-diagram. Og så, hvis vi ser her, på oppgave 5, vi skal tegne Venn-diagram, og så skal vi avgjøre om to begivenheter er disjunkte eller ikke. Disjunkte og uavhengighet, det det samme? Nei. Det to forskjellige ting. Det to forskjellige ting. Hva betyr disjunkt? Hvis vi bruker Venn-diagram, hva betyr det at ting disjunkt? Ikke overlapp, ja. Det betyr at de disjunkt. Uavhengighet noe annet. Men hvordan, hvis vi skal teste om Arne og Bjørnar uavhengig, hvordan setning skal vi bruke da? Hvor skal vi slå opp han I formelsamlingen? Ok, forslag 28, vi prøver å se. 28. Ok, det var mange formler. Vi skal teste disjunkthet. Disjunkthet. Hva skal vi... Hva slags formel skal vi bruke da? Denne? Oppsplitting av total sannsynlighet? Bayes lov? Addisjonssetninger? Eller multiplikasjonssetninger? Men der står det noe om disjunkthet, gjør det ikke det? Oi, det var litt stort da. Der står det noe om disjunkthet. Hva den setningen der sier? Hva dette her betyr? Når gjelder dette? Hva forutsetninger for at den setningen der skal gjelde?
At de disjunkta. Hva forutsetningen til en setning over skal gjelde? Den generell, ja. Den gjelder alltid. Med andre ord, hvis Arne og Bjørnar disjunkt, hva da? Da gjelder den setningen. Da betyr det at da venstre side lik høyre side. Ja, men vi skulle teste disjunktet, vi. Da bruker vi en setning her, og så ser vi hva vi får i oppgaven. Da fikk vi følgende. Da setter vi inn da. Og prøver. Og setter inn, da får vi noe som er... Hvis vi setter inn da, og prøver å sette inn i den setningen der, setter inn for disjunktet, så får vi at summen av det der, av L-sannsynligheten, er... Ja. Hva konklusjonen? Ja, så det en ulovlig, med andre ord. Er de disjunkt, eller er de ikke disjunkt? De ikke. Ett ord skal vi fylle inn i den ruta der. Hva foreslår dere? Disjunkt-test. Test av disjunkthet. Skriv det øverst på side 28, eller inn i en ruta der på side 28. Skriv det inn der et eller annet sted. Disjunkt-test. Disjunkt-test. Man følger godt med nå. Hva skrev vi inn i denne ruta her? I denne ruta, hva skrev vi inn her? Uavhengighetstest, ja. Så vi har en test for uavhengighet, bam bam. Og vi har en test for disjunkthet, bam bam. Det var bra. Kanonbra. Ferdig med øving 2. Nå går vi på øving 3. Øving 3. Da har jeg lyst til å starte med en oppgave her. Jeg tror det var en oppgave her. Jeg vet ikke om dere husker det enig i forbindelse med den oppgaven her. Det er ikke så farlig egentlig hvordan oppgave det er. Oi, sånn. Det var feil. Men det vi skulle gjøre her, det er å oversette fra norsk til matte. Fra norsk til matte, og fra norsk til matte. Og det her var betinget sannsynlighet. Betinget sannsynlighet, det er at vi vet ting. Så hvis vi skriver her, betinget, sannsynlighet, P av, ja. Hva betyr det her? Hva betyr dette her? Hva betyr den streken her? Er det noen som husker det? Yes! Gitt at. Så hvis vi nå skal prøve å tolke dette her, så starter vi her, og så går vi. Sannsynligheten for, hvis jeg starter her nå, hvordan skal vi tolke dette? P står for? For at? Gitt at? B. Så litt for enkelt sagt, sannsynlighet. Sant? Det er jo bare en karen her. Sånn. For at, ta en begivenhet, for at A skal inntreffe hva nå enn A er. Sannsynlighet for A,
Og så fyller vi inn for A da, for det står som regel oppgitt i oppgaven. Og så hvilke to ord skal komme neste her nå? Gitt at, og det den karen her. Gitt at gitt at vi vet B, eller at B har inntreffet. Gitt at B har inntreffet. Eller at vi vet, om du vil, at vi vet at A har skjedd. Eller Bjørnar har skjedd. Ok. Og så, hvis vi ser her, her skal vi finne P av I, og I står for, jeg husker ikke hva det stod for en gang, men det ikke så farlig her nå. Vi skal finne P av I, og så vet vi veldig mange ubetinget sannsynligheter, og en del betinget sannsynligheter. Vi vet alt det som står på høyre siden, det var oppgitt, eller så har vi regnet på det i oppgave før. Og hvilken formel dette der? Hvis vi ser for eksempel da, på... Ja, det her oppsplitting av sannsynlighet, eller det noe annet? Hvordan side skal vi gå på i formelsamlinga? Alle slår opp på side 28. Hva tror dere, hvilken formel dette? Det helt rett. Det oppsplitting av omega. Så hvis vi går dit, så det faktisk jeg skrevet faktisk feil i løsningsforslaget. Det oppsplitting av sannsynlighet dette her. For du ser at dette er betinget, og så ubetinget. Og det er jo det samme som det her, det. Den her. Enig? Det var det ena. Betinget og ubetinget. Og det er jo samme som det ena. Betinget og ubetinget. Og så den siste oppgaven her var vi skulle finne KI når vi vet IK. Og hvilken lov eller hvilken setning er det som gir sammenhengen mellom den ene betinget sannsynligheten og den speilvente versjonen av betingelsen? Hvilken lov er det som gir sammenhengen mellom disse to karene? Bøye. Og den står på side? Ja, det er rett. Dette fortsetter vi med i neste time.